Ja, Tore, det ser ut som du virkelig har vært i krigen. Det blod på skjorta. Ja, det her en andre skjorta, så du skulle se det første. Det var det blod på, men jeg prøvde så godt jeg kunne å tørke blodet alle andre plasser på skjorta, for jeg vet at hvis det blir nok blod der, så får jeg ikke spille mer. Og det kom til det punktet etter hvert, men heldigvis hadde jeg rukket å score et mål for det. Du kriget inn 1-0 også, på bursdagen din, herlig. Ja. Ja, altså det var nesten sånn at jeg følte at det kom til å skje etter det sånt i dag. Det var på en måte litt for spesielt at det var Ålesund, og det var et år etter det som skjedde i fjor, og vi slet med å få kula i mål, sånn at det var en deilig følelse å se at den humpa så vidt over streken. Det var ikke det fineste målet jeg skåret med. Så sleit vi jo selvfølgelig gjennom hele kampen. Vi hadde noen fantastiske redninger første gangen, og da når du ikke sett dem, så ble det en slitekamp til slutt. Ja, det ble jo det, og det er jo sånn det en del kamper kanskje skal bli. Lag kommer og vil gjerne ha et poeng og legge seg lavt. Og, det er ikke alltid det er like lett å få hull på bunnen og få trekt igjennom, men det holdt akkurat i dag. Grattis med seieren og grattis med dagen. Takk skal du ha.